Situationen i Midtøsten er veldig spent. Israel er omgitt av 22 arabisk-muslimske nasjoner som har på sin agenda at dette landet skal bort. Men når du leser da i Salme 83, så er det en salme rett inn i dagens situasjon. Og hva står der i Salme 83? Der står: Gud, tike, vær ikke stille, hold deg ikke i ro, for se dine fiender larmer, de som hater deg løfter hodet. Og jeg skal si, hatet mot dette folket er veldig sterkt. Så det største og verste skjellsordet i dag i Norge, ifra barneskole, ungdomsskole, videregående, og på universitet, på arbeidsplasser, hva er dette skjellsordet? Din jøde. Hva står det i evangeliene? Det skal bli til et ordspråk og hates av alle. Og hvorfor blir dette folket til et ordspråk og hatet av så mange? For mitt navns skyld, sier jeg. For mitt navns skyld.